God morgen, Brom. Det er sånn han pleier å stille seg og se på meg på morgenen, når han mener at det er på tide å stå opp. Så det er vel bare å komme seg ut av sengen og gjøre som han sier. Før han velger å heller tisse på gulvet. Har du sovet godt i natt, Brom? Har du sovet godt? Du ser noe glad ut i hvert fall. En positiv ting med hunder er jo at de får deg opp om morgenen. Og dersom du ikke reagerer når de skal få deg opp om morgenen, så tisser de på gulvet ditt. Så da er det jo bare en ting å gjøre. Reagere. Komme seg opp på senga. Men det som er litt morsomt med at Brom står opp så tidlig, det er jo ikke fordi han skal opp og gripe dagen og finne på så utrolig mye. Han er faktisk en skikkelig sofagris. Og han står opp tidlig for at vi skal flytte oss ut på sofaen og slappe av. Ikke sant, Brom, det er det du vil? Du vekker meg 7 på morgenen, og da er det på tide å legge seg på sofaen. Du er litt rar. Men du er veldig søt. Du er veldig søt. Og du slipper unna med fryktelig mye her i livet på grunn av det. Og vi har for øvrig ingen planer i dag. Så da blir det litt sofa og Netflix. Og en veldig rolig morgen på oss i dag. Og Brom har inntatt sin favorittposisjon. Det er knappplass til meg. Selv om du er en veldig liten hund, så vet du hvordan man tar veldig stor plass. Men siden du er så søt, så slipper du unna med det også. Men nå vil han ut igjen. Når han stiller seg foran balkongdøren på den måten, så er det hans måte å si at nå vil jeg ut. Men det er greit. Vi har vel ligget lenge nok på sofaen nå. Så vi kan gå ut en tur, så kan vi utforske Voss. Se hva Voss har å by på. Kom da, Brom. Kom. Så skal vi gå ut. Vi bor ganske greit til, rett ved siden av elva. Og en fin tursti rett ved siden av elva der igjen. Så det er fint når man skal ut med Brom. Tanken min er at vi skal gå til en plass som heter Bordalsgjelet. Det er en veldig fin tur. Veldig kort tur. Det ligger ca. 2 kilometer fra der jeg bor. Det er en veldig fin distanse det for de korte beina til Brom. Det er en plass hvor elven har skjært seg gjennom steinene i mange, mange år. Og på den måten har elva laget ganske kule steinformasjoner. Brom driter i det da. Han bryr seg ikke så mye om steinformasjoner og sånne ting. Han er bare glad han får lov til å være med og strekke på beina og lukte på ting. Veien opp til Bordalsgjelet er godt skiltet, så vi følger bare skiltet inn til venstre her. Du kan gå fremst du, Brom, som du bruker å gjøre. Veien fortsetter på andre siden av elven her. Så for å komme oss over elven, så kan vi gå på den broen her. Elven er ikke veldig stor akkurat nå. Det er lite vann i elven. Det har sikkert litt å gjøre med at det er veldig sent på sommeren. Så mesteparten av snøen i fjellet har allerede smeltet. Kom, Brom. Vis vei, du. Vis vei over broen. Skal vi se her nå. 0,7 kilometer igjen å gå.
Det klarer vi. Du er ikke sliten ennå, Brom? Nei, du blir aldri sliten. Da er vi fremme, Brom. Skal vi gå litt nærmere? Ta en kikk. Se hvordan det ser ut fra nært hold. Bare ned trappene her. Bra at det er gjerde på venstre siden her. Det er ganske bratt ned. Ganske kult, må jeg si. Nesten litt skummelt å være her, men utrolig kult og vakkert samtidig. Brom bryr seg ikke. Han er ikke redd for noe. Bare sauer og geiter. Her er det til og med en benk man kan sette seg ned på, hvis man vil nytte utsikten. Du ser ikke så veldig langt akkurat, men det er ganske kul utsikt likevel. Det er dypt og bratt. En ting som er litt galskap å tenke på er at folk har faktisk padlet kajak gjennom Bordalsfjellet. Det er mange galninger her på Voss. De som flyr ut for fjellet er nødvendigvis ikke de galneste som bor her. Hadde du turt å padle med elvekajak gjennom her? Du hadde ikke nølt. Du hadde gjort det, så lenge du visste det var en kjøttbolle i andre enden. Det var Bordalsfjellet. Nå kan vi ta oss en tur ned til Vangsvatnet. Da er vi kommet til Vangsvatnet. Veldig fint å gå langs her. Akkurat nå så er vi på stranda. Vanligvis er det ganske mange turister her, men akkurat nå så var det ganske tomt. Det er fint. Da kan vi slippe deg løs, Brom. Kan du få springe rundt og leke litt? Ja, du koser deg på stranda, du. Han var nok litt tørst. Sprang rett ned til vannet for å drikke litt. Dette er ikke en fjord. Dette er en såkalt innsjø. Og når vi sier at det er en innsjø, så betyr det at det er ferskvann, og ikke sjøvann. Hvilket selvsagt også er grunnen til at det var trygt for Brom å drikke fra vannet. Du har flere ganger sniket deg til å drikke vann fra fjorden. Da angrer du deg ganske fort etterpå. På andre siden her så har vi en gondol som går opp på det fjellet der. Og den starter rett på andre siden av vannet. Ved siden av gondolen så har vi også 2 ganske bra hotell og togstasjonen. Herifra Voss så er det veldig enkelt å ta seg til enten Bergen eller Oslo med tog. Det gjør at Voss ligger ganske sentralt plassert. Vet du hva jeg har i lomma mi, Brom? Vet du hva jeg har i lomma mi? Brom? Vet du hva jeg har i lomma? Ja, en ball! Ja, kom med den! Kom tilbake med den. Flink gutt. Skal vi kaste igjen? Skal vi kaste den veien? Å, så flink. Flink gutt. Nå har vi en liten krise her. Ballen havnet i vannet. Og Brom får ikke tak i den selv. Betyr det at jeg må gå uti og redde dagen, Brom? Ser sånn ut. Ja, jeg får ta av meg på føtta og gå uti. Tror du jeg klarer deg da? Hvis ikke du får det til? Skal du være med ut i det minste? Nei. Ja. Da er den redda, ser du? Prøv å ikke kaste den i vannet igjen.
Ja, men det var bra, Brom. Så fikk vi avverget den lille hendelsen. Tenk om vi hadde måttet gått hjem uten ball. Da hadde det blitt drama i kveld. Jeg og Brom skal nok begi oss hjemover nå. Det er tross alt fredag i dag, og vi trenger derfor å handle. På fredager i Norge så har vi noe som heter fredagskos. På fredager i Norge så spiser vi nemlig taco. Fredager i Norge er kjent som tacofredag. På vei til butikken så gikk vi gjennom hovedgata på Voss. Brom var ganske sandete i pelsen etter å ha løpt rundt på stranda. Så jeg tenkte at en liten spasertur gjennom hovedgata kunne gjøre til at han får riste av seg litt sand før vi kommer hjem. Inne på butikken så fant jeg ei korg før jeg gikk inn for å finne matvarene som vi trenger. Og er det tacofredag, så må man selvsagt ha en øl som matcher. Her i tacohylla så finner vi det meste som vi trenger. Og når vi har funnet alle varene vi har behov for, så er det bare å gå og betale. Så, endelig hjemme igjen, Brom. Stig på. Du først. Så, da er det bare å begynne å forberede til tacofredag. Jeg har kjøpt tacolefser, ost, seterrømme, den er veldig viktig, tacokrydder, kikerter. De fleste nordmenn spiser det her med kjøttdeig. Jeg foretrekker kikerter. Tacosaus, mais, guacamole og nachos-chips. Og en tacofredag-øl. Den hiver vi i kjøleskapet med en gang. Og selvfølgelig til fredagskos så er det lov med noe kos. Det ligger litt i ordet. Så jeg har også kjøpt is. Og så litt fredagskos til Brom. Han elsker svenske kjøttboller. Han skal ikke få hele pakken selvfølgelig, men han skal få en del. Og fredagstaco finnes jo selvfølgelig en million forskjellige varianter av. Men det som jeg har kjøpt er min go-to når jeg skal lagre bare til meg selv. Brom, han har inntatt fosterstilling på gulvet. Ja, sant. Var det lang tur? Var det lang tur, Brom? Nå skal jeg begynne å lage middag. Da skal vel du stille deg ved siden av meg, der, og tigge. Ikke sant? Så da er det bare å få på noe god musikk. Og så er det fredagskos. Så, da er det klart. Så da tar jeg et fat. Så legger jeg tacolefsa på fatet. Så tar vi litt tacofyll. Så litt rødløk. Litt guacamole. Tacosaus. Mais. Rømme. Så knuser vi litt nachos-chips oppå. Og så til slutt litt ost. Da er det klart. Kanskje ikke helt sånn tacoen ser ut hos de aller fleste, men det er sånn det ser ut her. Det her, Brom. Vil du ha kjøttbolle? Litt fredagskos til deg også? Ja, det er klart du skal få. Vær så god. Ja, vær så god. Bare spis. Og selvfølgelig setter vi oss ned foran TV-en. Og så kan fredagsroen bare senke seg. Nå har det blitt mørkt ute. Her er tid for siste kveldsturen for i dag. Skal vi åpne døra og kjenne på hvor kaldt det er ute?
er ikke så farlig. Vil du gå en siste kveldstur og så gå og legge deg? Kom da. Kom da. Har du lyst til å spise kamera? Det må du ikke gjøre. Det er faktisk ganske behagelig med en kveldstur etter å ha spist alt for mye mat en fredag kveld. Som vanlig så har jeg spist alt for mange taco. Og den her lille firbeinte karen, han har spist alt for mange svenske kjøttboller. Så vi har nok godt av en liten kveldstur begge to. Og mens vi går, så skal jeg høre på en fransk podcast. Selv om jeg har flyttet tilbake til Norge, så er det fortsatt noe jeg ønsker å jobbe med. Jeg fikk tross alt hevet fransken til et ganske akseptabelt nivå rett før jeg flyttet. Så det er absolutt noe jeg ønsker å vedlikeholde. Bare ta deg god tid, Brom. Vi har ikke dårlig tid. Vi har hele kvelden. Vi har ingenting vi skal i morgen heller. Nå er dagen over for oss. En fin fredag, hvor vi egentlig ikke har gjort så mye annet enn å bare være hjemme og slappe av. Brom, han foretrekker å ligge på gulvet og sove. Selv om jeg har kjøpt et seng til han, som han kan bruke, så foretrekker han å ligge på gulvet. Det gjør du akkurat som du vil med. Det er ditt valg. Dagens video er med det slutt. Så tusen takk for at du har sett på i dag. Så ses vi i en ny video snart. Ha det bra.